Jeg morrer lite. Morrer lite? Kanskje et svagt sånn her, liksom, at den kjenner igjen ljudet der, men at den liksom ikke... Ja, just det. Det er ljudet, ja. Wow! Du har så mye katt nå, så er det. Fast tiger er jo, ja, visst de er katt, men ikke riktig så som huskatt. Ikke direkte. Nei.